Du sier at du ser at jeg sensitiv, og da føler jeg meg veldig truffet, for jeg føler meg egentlig ybersensitiv. Men det er vel derfor jeg ser det også, da. Altså, det som forskjell på sensitive mennesker og andre mennesker, måten man møtes på. Sånn at når jeg møter sensitive mennesker, så møtes man på en måte i energifeltet, i kroppen på en måte. Sånn mer hjerte til hjerte enn den der god dag-mur, liksom. Sånn at fordi sensitive mennesker har flere antenner ute, som på en måte aktive, da. Enn andre, jeg tror alle har antenner ute, men vi har flere antenner ute som berører det som rundt oss og kjenner inn og sånn. Og det vårt forsvar og vår litt sånn, hva skal jeg si, bakdel samtidig. For det kan bli overstimuli hele tiden av ting du føler på og kjenner på, andres følelser og vondter og ting og tang. Sånn at det har tatt meg et langt liv i å klare å møte litt, eller beskytte meg litt mer da, i forhold til å kjenne inn på folk, litt uten at jeg vet at jeg gjør det, hvis du skjønner. Mm. Så det har jo noe med å bli bevisst at det det du at du sensitiv, og det det mange som ikke vet at de Ikke sant? Det mange som går og tror at de ikke sensitive i det hele tatt, og så tar de inn alt, og så skjønner de ikke at de blir slitne av å være sammen med masse mennesker, og så skjønner de ikke hvorfor de plutselig får vondt i kne eller armen eller et eller annet når de sitter ved siden av en viss person, eller plutselig blir lei seg, eller blir glad i ett hjørne av rommet, men lei seg i et annet hjørne av rommet, eller irritert, eller den personen må jeg ikke være i nærheten, eller sånne ting. Men det bare noe du vant til, sånn at for deg så det helt normalt. Derfor tenker du ikke på at det å være sensitiv. Men når du begynner å prate om det til andre mennesker, at hun der skikkelig lei seg, eller sånn, og det et menneske som går og smiler hele dagen, så sier alle at nei, hun jo solstråle, liksom. Og så har du fått en sånn kjempetrist følelse med det mennesket, da. Og så kan det være at det mennesket da går gjennom noe, men da begynner du å tro at nei, det bare jeg som finner på ting. Og så begynner vi å ikke stole på de tegnene vi får fra andre mennesker. Sånn at når jeg sier at jeg kjenner at, eller ser at du sensitiv, så det jo egentlig med at jeg kjenner at du sensitiv. Fordi at vi møtes på en måte i de antennene da, som vi har ute, hvis du skjønner. Enn i den der vanlige muren av folk som møtes fra hodet eller sånn. Og jeg opplever også at det å være høysensitiv da, det jo cirka 20%, 30% av befolkningen som det. Og det like mange kvinner og menn. Og det det mange menn som har kommet og sagt at liksom, ja, du kvinne og sensitiv, og det sikkert vanskelig det. Altså, men tenk å være mann og sensitiv. Vi skal være tøffe og kule og ikke gråte og alt det, og ha et så rikt indre liv da, for høysensitiv har veldig rik indre liv, og veldig følsomme, kan gråte lett, bli lett overstimulerte, nettopp fordi at man har så mange antenner ute og ikke klarer helt å stenge av da. Ikke sant? Så det blir som en sånn åpen bok hvor 7 filmer går samtidig, ikke sant? Eller 7 apper går samtidig, eller, og så får du ikke skrudd av de appene. Så det noe med det å lære seg å leve med det, og så tror vi samtidig at vi skal takle like mye som andre, selv om vi tar inn så mye. Og vi dårlige på kritikk, og få kritikk, fordi vi tar inn så mye energetisk, da. Sånn hard energi som sinne og kritikk og sånne ting, spydige kommentarer og sånne ting, det går liksom inn i oss som kniver eller som piler, sånn fysisk i kroppen, i stedet for at det liksom sånn, ja, men det bare går over hodet på oss, og så fortsetter vi videre. Tenker veldig, veldig på ting som har skjedd i møter, eller, ikke sant? At du går gjennom ting 18 000 ganger, enda flere enn andre mennesker, for jeg vet at andre også gjør det. Men at det går liksom veldig sånn på repeat, da. Og at man sliter med det å være til stede, fordi det sånne filmer som spilles hele tiden av, da, av ting som har skjedd. Og sånn. Så det som veldig viktig for høysensitive, å ta pauser i hverdagen. Så det, for eksempel, etter et sånt intervju som her da, at jeg går hjem og roer ned, ikke sant? At jeg vet at jeg kan gjøre så mye, men så må jeg ha ned til, jeg må ha lade igjen. Jeg må ha ladetid til å sjalte ut det som har vært, gi slipp på det, og komme tilbake til meg selv, og fortsette sånn at jeg kan være til stede med de menneskene jeg skal være med videre. Det veldig viktig for meg.
Og også fordi vi så sensitive, så tar vi også inn veldig mye av andres ting, og bærer veldig mye av dette her med oss. Så er det vanskelig for oss å skille mellom hva som vårt og andres. Ikke sant? Ser du kjenner igjen det litt. Sånn at det litt sånn, ja, er det at jeg lei meg nå, eller er det egentlig moren min som lei meg nå, eller den vennen min som jeg akkurat har pratet med, eller hva er dette for noe? Og så høysensitive veldig gode på å være der for andre, sånn at vi veldig sånn så ser andre, det alle de som trenger pute, trenger du noe mer, vi ofte center of attention med, ved middagsbordet hvis du har middag, for det ingen som skal ikke ha det bra når vi rundt, liksom. Men vi blir også veldig ofte de personene, fordi vi ser bak maskene og mellom linjene, og nettopp fordi at vi senser inn, da, så blir vi mennesker som andre åpner seg veldig fort for. Sånn at plutselig så sitter folk og sier til meg, hvorfor sier jeg dette her til deg? Så sier jeg, nei, jeg vet ikke hvorfor du sitter og sier dette til meg. Men det er bare at de føler en sånn veldig trygghet, altså vi blir veldig ofte... Også fordi at vi sier sannheter som ligger bak, som bare slår inn i oss, for vi har veldig god intuisjon, og som sagt ser bak maskene og mellom linjene, så blir vi ofte de amatørpsykologene som folk åpner seg opp for, og som man sitter og snakker med. Men det som er viktig å tenke på, er også det at du trenger noen som du gjør det med. Ikke sant? Fordi det er veldig ofte at vi ender opp som de som er veldig sånn hjelpere, og så blir vi veldig, veldig mye for der ute, alle der ute, og så glemmer vi at vi trenger den samme påfyllen. Hvem er det som ser meg på samme måten som jeg ser andre mennesker? Mm. Og så få den balansen er immer viktig. Mm. At du har mennesker rundt deg som gjør det. Og der tenker jeg sånn, i forhold til, når jeg leste det VG-intervjuet med deg før jeg kom hit, så tenker jeg, det er veldig mange mennesker, tenker jeg da, og som jeg har møtt, særlig sånn gjennom Soulspring og sånn mer dybdegående møter da, hvor du ikke møtes ved maskene, men møtes i hjertet på en måte bakenfor, der hvor vi egentlig alle er helt like, og har masse vi kan kjenne igjen og lære av hverandre. Men fordi at vi liksom skal være så veldig flinke selv, så glemmer vi at det er der vi kan møtes, og møtes i de murene og veggene som vi har satt opp mellom hverandre i stedet. Hvor vi mister på en måte den dybden, da, og det at vi faktisk er mennesker. Og at vi har lov til å feile, og at vi har lov til å være svake, og vi har lov til å være sårbare, og vi har lov til å være tøffe, og vi har lov til å være glad, og vi har lov til å være lei, og så alt sammen. Og jeg tenker at veldig mange sensitive personer har gjort sånn som du har gjort, ikke sant? At de har stengt av den sensitive siden, fordi det er svakhet. Ikke sant? For det å gråte for ting, det er ikke ok, eller det å ikke tørre noe, det er ikke ok, eller det å være sensitiv da, ikke klare så mye. Og jeg har vært der selv, jeg har vært sånn, skrudd av alle følelsene mine, og prøvd å skru av alle de navigasjonssystemene jeg har, som egentlig er alt det sensitive da, som gjør at jeg kan lese mennesker, og som gjør at jeg kan se inn i andre verdener, og som gjør at jeg kan, det som gjør meg egentlig da. Og når jeg skrudder av det, så blir det jo veldig tomt. Og det blir jo veldig, jeg takler jo hverdagen, jeg blir veldig, veldig glad hele tiden. Jeg har ikke kontakt med følelsen min i det hele tatt. Og så husker jeg at jeg ble plutselig veldig, veldig lei meg. Og gikk sånn helt i kjelleren, og ante ikke hvorfor jeg gikk i kjelleren. Og så spratt jeg opp igjen, og bare bli igjen. Og ga liksom alt, og hadde ingen egne grenser. Og når du skruer av på en måte deg selv sånn, så ender vi jo opp et sted hvor man må gå på veggen et sted. Og så er det jo forskjellige måter å gjøre det på, tenker jeg. Og vi som sensitive, vi blir ikke lært opp til at det er en kvalitet du har. Vi blir lært opp til at det er noe du må gjemme, det er noe du må legge vekk, du må klare deg i samfunnet, du må være sterk. Det er det som teller der ute. Så jeg kjenner jo veldig godt igjen den biten, men vi som sensitive, vi sterke ved å være sårbare. Vi sterke når vi tør å være sensitive. Mm. Ikke sant? Når vi tør å være følsomme, da blir vi sterke. Fordi da det ikke farlig å være følsomt lenger, eller det ikke farlig å se de tingene du ser, eller det ikke farlig å ta inn de tingene. Og det å være sensitiv, for meg er det en veldig gave egentlig. Det er som et talent da. I forhold til akkurat det samme som å være en god sangstemme, eller løpe fort, eller være god i matte, da, så er det å kunne ta inn andre mennesker og se dem, som jeg opplever
er noe vi alle egentlig ønsker, men som jeg er livredde for allikevel. Mm. Fordi at det er så få som tør å møtes der. Ja. Ja, det veldig fint. Jeg blir veldig rørt når du sier det, for du, men du merker det jo, du treffer meg jo veldig. Jeg har tenkt veldig mye de siste årene på hvorfor jeg ble avhengig av de der smertestillende pillene. Men nå fikk jeg plutselig en ny dimensjon her, som jeg ikke har tenkt så mye på, at det har nok ligget der litt, men det ble veldig klart for meg når du snakker nå, at kanskje noe av grunnen til at jeg ble til slutt avhengig var jo at jeg er nok, når du snakker om sensitivitet, så kjenner jeg meg voldsomt igjen. Og som du sier, så er det bare sånn at 20-30% er. Altså, Elaine Aron, som er den som har forsket på det siden 90-tallet, hun mener 15-20%, men så snakket jeg med en forsker på Oxford University, og han mente at det var opp til 30%. Ja. Så og så er det sikkert forskjellige grader, ja. Åpenbart. Da. Og dette er jo ikke sånn, du er høysensitiv, du er ikke. Det er på en måte en skala, ikke sant, som går fra veldig, veldig høysensitiv til ikke så høysensitiv, men alle er jo litt sensitive. Det er jo ikke sånn at det er noen som ikke er det deltatt, da. Nei, for det bare slår meg at jeg har jo kanskje, altså jeg trives jo veldig godt som en coach eller en sparringspartner, det trives jeg veldig godt med, og som du sier så åpner jo folk seg veldig, og jeg kanskje etter hvert har tenkt at jeg kan være ganske god der, på en måte å se de og forstå de, hva det som egentlig foregår, og komme de riktige tingene i forhold til hva de trenger. Men så blir det veldig sånn klart for meg at jeg har jo ikke hatt noen som... For det første så har jeg ikke pustet ut, så som du skal gjøre etter den samtalen her. Så jeg var veldig dårlig til å hvile og lade. Jeg bare trøkket på videre på en måte. Ja, det har jeg også gjort lenge, altså. Ja. Inntil jeg har skjønt at det. Og så kanskje jeg ikke har hatt den personen hvor jeg kunne tømme meg litt, eller og bli sett på den måten som jeg kanskje så en del kunder, da. Så det kanskje, jeg tror, liksom, plutselig så ble det der en faktor på hvorfor... Jeg gikk veldig på akkord med meg selv. Da. Det var superinteressant det du sa der. Altså. Og det må jeg bare si at det er veldig vanlig. Og det er veldig vanlig for høysensitive å selvmedisinere seg også. Ja. Sånn at jeg numma jo ut i vonde følelsene. Jeg ville jo ikke ha det. Og så følte jeg at jeg ikke taklet livet plutselig på mange arenaer. Da. Og for å numme ut det ubehagelige, så tenkte jeg at hvis jeg tar to smertestillende, så kan jeg i hvert fall slappe av og bruke, puste, da, som du sa. Mm. Da kunne jeg endelig liksom, puste. Og det var det som var starten på uføret mitt, da, at jeg liksom søkte etter noe. Og så er det jo veldig trist, ikke sant, at vi har et samfunn hvor vi skaper det. For det er jo ikke du den eneste å ha. Du er ikke den eneste til å gå på den smellen. Du er ikke den eneste som ikke vil ha de følelsene. Men vi lærer ikke noe sted. Nei. At det er ok å ha de, og vi lærer ikke noe sted hvordan vi skal deale med det. Nei, og jeg har kanskje vært en av de som på en måte har på en måte demmet opp for den muligheten at man bør åpne opp for det. Altså for, som du sier, det å vise sårbarhet eller det å vise følelsene sine, det er på en måte en styrke. Men det er jo ikke, det er ikke noe vi er åpne for kanskje i hele, nei, jeg er enig med deg. Det er noe på en måte samfunnet demmer opp for. Det er ja, altså, spesielt blant menn kanskje. Ja, spesielt blant menn tror jeg også, men også blant kvinner. Og jeg tenker bare hele, ikke sant, oppveksten, skolesystemet, du skal bare lære ting med hodet. Du skal bare være flink med hodet. Det er ingen kvalitet om du er god med andre mennesker. Mm, du får sant? Ikke noe karakter på det. Du får ikke noe karakter på det, og det er ikke noe sånn, oi, du var et godt menneske, deg, dette er veldig bra, du kommer vel langt i verden. Nei, sånn er det ikke. Mm. Hvis du ikke er smart da, så kan du glemme det, ikke sant? Selv om du er et godt menneske, og du kommer helt sikkert langt, ikke sant? Du har ikke gått på skole for å sitte her med en podcast. Det er kreative ting. Det er mange kreative ting og mange ting vi kan gjøre i livet som ikke skolen kan gi oss, og som er veldig verdifulle. Og som jeg tror vi glemmer i den utdannelsen vi gir barna, da, som ikke er hjemme. På den akademiske utdannelsen som er bare på hodet. Det er veldig trist, og vi ser jo bare hvor mer og mer stress det blir i systemet, for disse unge i dag, ikke sant? Hvor angst går opp, og depresjon går opp, og alle disse tingene. Og det synes vi er helt ok. Det er så sjokkerende for meg. Jeg er så engasjert i det, for jeg synes det er sånn, vi som samfunn tenker at ja, det går fint. Barn blir deprimert, og de får masse angst, og ja, dette systemet må vi fortsette med, dette er kjempebra. Liksom, det er jo ikke det. Det er jo et eller annet som mangler veldig her. Og hva er det, ikke sant? Jo, det er det at vi må se hverandre.
Vi må være der for meg. Vi må lære barn igjen, og jeg tror mennesker igjen. For vi jo mange generationer her som på en måte hopper over det, og vi skal jobbe, og vi skal være flinke, og vi skal være så ekstremt sånn elitistiske, og smile på utsiden. Og så det så stort gap til det menneske man på innsiden. Og det også noe jeg har kjent veldig på selv i forhold til det med å være Märtha og være prinsesse. Ikke sant? Og det skisma, eller det store juvet da, mellom det menneske man viser der ute, og den andre forventer at du skal være, og den du her inne, det tror jeg veldig mange mennesker som kjenner igjen, men for meg så blir det veldig sånn prinsesse og Märtha på en måte. Ikke sant? Stort, men jeg tror det noe som alle mennesker kjenner seg igjen i, og jeg tror at jo flinkere vi til at prinsessen blir Märtha og Märtha blir prinsessen, eller at disse to polaritetene, da, det man viser der ute og den man her inne, møtes, jo helere menneske blir man. Ikke sant? Så jo mer du gjemmer at du spirituell, for du spirituell, det ser jeg. Du har en veldig kontakt med... jeg kan ikke nekte noe. Nei. Du ser det jo. ja. Men du hadde, når du var liten, så hadde du veldig kontakt. Du var veldig sånn med naturen, du var veldig masse ute, du kjente masse ting rundt den. Nå sitter han og nikker, jeg bare sier fra sånn, og siden han bare sitter og nikker og ikke sier det. jeg nikker. Ja. ja, men det veldig sant. Ikke sant? Sånn at, og den... kvaliteten der da, det å kjenne inn med dyr, med naturvesener, ikke sant? Alle elementærvesene som i naturen og alle disse tingene, det utrolig viktig for oss mennesker, og det også noe vi glemmer. Og når vi da ikke tar med oss det videre, som så stor del av deg, ikke sant? Så blir det veldig tomt å være menneske. Ja, du har holdt på å si irriterende, men det veldig fint irriterende rett. det det irriterende? Nei, det jeg føler på jo at du tar meg jo litt på kornet, fordi at det jeg har gjort de siste 20-25 årene at jeg har levd på akkord med det. Ikke sant? Jeg skulle kompensere for å være den lille puslingen, og så skulle jeg bli en tøffing, og så skulle jeg bli en harding. For jeg hadde en litt sånn, alt er relativt, men jeg ble nok litt på en måte skjøvet til side som gutt, og ble litt mobba og vært da, og følte meg veldig annerledes og var mye alene. Og så skulle jeg bli en tøffing. Og så kompenserte jeg voldsomt med å gjøre en karriere i forsvaret, og så ignorerte jeg det du egentlig inne på nå, at jeg ignorerte jo hele den spirituelle delen av meg. Jeg ignorerte naturen som var veldig, veldig viktig. Den grublende, tenkende Erik som kunne være alene på Hvaler. Hver sommer så var jeg på min bestemor og bestefars sommersted på en øy som heter Herføl. Helt på Herføl? Ja. Åh, der det fint. Ja, det nydelig der. Ja. Og der gikk, og vi hadde helt på sydspissen der, så hadde vi, bestefar hadde da en hytte der sånn, og der, det liksom mitt barndomsparadis, hvor jeg kunne være alene og tenke, og mine foreldre forteller jo at du stilte jo allerede da som 7-8-10-åring, hva livet og meningen, og hva naturen, og hva det mer mellom himmel og jord enn vi kan se og tro. Altså, jeg var veldig, veldig grublende og tenkende, og var på mange måter i kontakt med meg selv. Når jeg tenker tilbake på det nå, så var jeg i kontakt med meg selv. Mm-hmm. Og når du sier det nå, så blir det mye følelser i meg, fordi at du får meg til å erkjenne at den delen der har jeg skjøvet til side. Og for meg så ble det jo, gikk det på en måte fryktelig galt med at jeg ble avhengig av de smertestillende. Da får jeg plutselig en sånn der, ha. Det er ikke rart at nå det timer før jeg på Hardangervidda, faktisk. Nå reiser jeg 14 dager bort nå. Ja, så fint. Ja, det det. For da vet jeg at jeg kommer tilbake til den jeg i større grad da. Og det å være ekte i forhold til den man egentlig det har jeg på en måte levd på akkord med. Så da blir det litt sterkt når du sier det du sier nå. For da tenker jeg at dette her må vi alle høre mer av, for jeg tror det så lett i dagens samfunn, når du snakker om skolesystem, eller egentlig hele samfunnssystem. Hvis du tenker på sosiale, hvis du tenker på hvordan vi blir påvirket i dag, da, så jo det kanskje litt feil, tenker jeg da, utenfor det du sier. Eller jeg vil bli veldig enig med da, at vi får på en måte litt feil påvirkning, så da tenker jeg at det du sier blir jo da bare enda viktigere. Og tenk hvis du hadde fått lov da, til å være den sensitive deg, ikke sant? At det var fint, ikke sant? Hvor det ble tatt alvorlig da.
Det at, hva opplevde du I skogen I dag? Nei, I dag så jeg det og det, og jeg lekte med det og det. Ikke sant? Barn har jo masse fantasi også, så det kommer jo masse historier når de ute og leker, og I kontakt med den dimensjonen I tillegg, så kommer det jo mange fantastiske historier ut av det. Og det å bli tatt alvorlig, det tror jeg så viktig som voksen, at vi møter barna på den måten og lytter til dem. Og at vi ikke bare sier, åh, du har så fantastisk fantasi. Men bare at vi der med dem og virkelig lytter til dem. Og at, fordi at da begynner de å sette pris på de sidene der selv også. I motsetning til at det bare sånn, nei, hva ikke tull det du kommer med nå? Nei, nå må du vokse opp og bli normal, liksom. Eller hvor langt gikk du? Ja, hvor mange kilometer gikk du I dag? Ja, ikke sant? Det var. Jeg satte meg under det første tredje og lekte med noen kongler, liksom. Ja. Ikke sant? Og det også verdifullt. Og jeg tenker at hvem hadde du vært hvis du hadde turt å ha med deg den? Det bildet jeg får opp at når jeg hadde holdt foredrag, så hadde jeg turt å sitte I en stol sånn som jeg sitter nå. Og så hadde jeg snakket helt rolig om det jeg egentlig har lyst til å snakke om. Og hva det da? Det på mange måter det vi litt inne på nå. Jeg skulle veldig gjerne ha turt å sitte I en stol og bare snakket om det jeg tror på. Altså det, alt hva jeg har lært av andre, men også ikke minst hva jeg har erfart selv om livets reise. Men at det skulle vært en spirituell undertone på det. Det det jeg egentlig... Hva hadde du sagt da? Jeg håper jeg hadde sagt mye, men jeg tror jeg hadde sagt noe om at vi må tørre å lytte til den lille stemmen der inne. Så hvis vi lytter virkelig, virkelig godt etter, så det en sånn viskende stemme. Men da må det være litt stillhet rundt oss da. Vi må liksom finne en form for ro for å høre den stemmen. Men den stemmen der inne, den klok da, tenker jeg. At hvis vi tør å ha kanskje en enda større reise innover I oss selv og tør å lytte til den stemmen, så vet vi kanskje mer av hva vi burde kunne skulle gjøre, på en måte. Hvis vi tør å følge den, da. Og så tror jeg det viktig å tro at det altså være åpen for at vi skjønner ikke alt rasjonelt. Og jeg liker veldig godt dette her med når hjerneforskere forteller meg at vi har lært mer om hjernen de siste 15 årene, I forhold til de foregående 150. Og da liker jeg å tenke på hva lærer vi om oss selv, sansene, energier, de neste 100, 200 eller 1000 årene da. Og hvordan humrer de om oss I 2021? Trodde dere på det, eller visste dere ikke det, ante dere ikke det? Og det derfor jeg tenker at det er liksom, jeg tror vi skal være, jeg synes vi skal tørre å være åpne for at det mye vi ikke skjønner I dag. Og det vi I dag snakker om I forhold til energier eller forståelse, altså når du for eksempel sier når vi møtes, så møtes to sensitive mennesker. Men hva det om det sansene, om det mikrosans, altså hvordan du bruker ansiktet, om det kroppsspråket, eller om det energier, eller om det på en måte noe vi ikke klarer å på en måte... Ja, for jeg kan gå inn I et rom og lukke øynene og ikke se deg I det hele tatt, og likevel ta en masse fra deg. Så det ikke at jeg ser deg. Nei, og da er det noe man ikke har så lett for å sette ord på. Ja, absolutt, og det jo dette som veldig spennende. Og det jo det at når du sensitiv, så merker man disse tingene, og da kan man på en måte si at ja, men det kjenner jeg, ja, det vet jeg, eller sånn, ikke sant? Mm. Mens de som da ikke sensitive, de skjønner jo ikke noen ting. Nei, de får vel piggene ut da, skulle jeg tro. Ja, også, men for meg jo litt sånn, jeg kan jo sette meg inn I at andre ikke har det sånn som jeg har det. Men de som ikke sensitive kan ikke sette seg inn I hvordan det å være sensitiv. De kan på en måte, jeg kan være åpen for at folk ikke sensitive og ikke kjenner eller merker de tingene som jeg merker. Men det ser ikke ut som at det den andre veien rundt da. Og det synes jeg litt sånn rart. Eller sånn at man, det bare undrer meg at det sånn. Og så synes jeg det veldig interessant det du sier om den indre stemmen, for det jo egentlig det eneste jeg har lært folk de siste 15 årene jo akkurat det. At vi må tilbake, og Soul Spring, og alt det vi lærte på den skolen, det var jo først og fremst å komme I kontakt med den stemmen igjen.
Og jeg husker første gang jeg, altså vi jo født med en indre, et indre kompass da, eller en indre stemme, eller en indre visdom, ikke sant? Jeg kaller det hjerte, men det jo, det vet jeg jo ikke om det det, eller om det men jeg vet at det noe inni meg som klokere enn meg, ikke sant? Og jeg hadde det veldig da jeg var liten, og så fordi jeg stengte av så veldig, så mistet jeg jo det kompasset, eller den retningssansen, og begynte å tilfredsstille alle rundt meg, og løp beina meg for å bli bra nok, ikke sant, for alle andre, og den eneste som ikke hadde bra var jo meg, ikke sant? Og til jeg begynte å da få tilbake den stemmen igjen, og kjenne på det, og da var det litt som å være på en nattklubb, altså det var så mye bråk inni meg, ikke sant, med alle stemmer som sa, du må gjøre sånn, du må gjøre sånn, du må dit, du må sånn, du må være sånn, gjør sånn, dette deg, dette deg, dette deg, nei, dette deg, ikke sant? Og så var det alle disse samtalene og personene som snakket i munnen på hverandre inni meg, så jeg ikke hørte den akkurat du sa, den visken, ikke sant, som var der inne. Og sånn tror jeg det for oss veldig mange, for vi igjen, vi læres ikke, og lytte til den stemmen. Tenk, hvis vi hadde hatt barn som bare hadde lyttet til den stemmen, og alle de voksne bare, dette veldig bra. Nå får du en, nå får du kjempebra karakter, for du lyttet til din indre stemme. Da hadde de jo kommet superlangt, for de hadde alltid tatt avgjørelser som gjør at de lytter til seg selv, og som at de sier ja til seg selv, og nei til andre eventuelt. For når vi sier nei til andre mennesker, så sier vi jo ja til oss selv. Og det jo det vi glemmer når vi skal være så himla snille med alle der ute, og vi skruer av helt vår indre stemme og det som riktig for deg, og du bare der og hjelper alle andre, da sier vi ja til andre og nei til deg selv, fordi du går jo så langt over stokk og stein for å nå de målene du setter for å leve opp til det som andre som egentlig krever av deg, ikke sant? Og der har jeg vært, og der har du vært. Og det har gitt seg ulikt utslag på oss begge, ikke sant? Men det vi begge har kommet fram til, tror jeg, at det kjentes veldig tomt, og det var veldig ensomt, og at man må begynne å ta tak i det, på et eller annet tidspunkt. Ikke sant? Og det var helt forskjellig for deg, og det var helt forskjellig. Jeg hadde ikke piller og sånne ting, jeg hadde heldigvis hestene. De reddet meg gjennom alt det. Hvilken måte gjorde de det, da? Nei, det igjen det at du kan sense inn da, med dyr. Og for meg så hestene mye mer, de flyktdyr som de møter deg på en helt annen måte enn hunder og katter gjør. Og du må ha et tillitsforhold til dem på et annet plan, og de veldig sånn, de veldig healende dyr. Altså alle som har vært borte i hest, vi laget et program i Hest360, som en av de grundevirksomhetene mine, som heter Hest på blå resept, og som viser på en måte mangfoldet fra at du har hest som terapeut på Gaustad, på like linje med psykologene og psykiaterne, til at det folk som har drevet med rus, som har kommet ut av det, de som har blitt seksuelt utsatt for seksuelt overgrep, har blitt reddet av hestene, de som har vært i ulykker har blitt reddet av hestene, altså alle disse ulike temaene og måtene hvor hest har hjulpet deg i livet da. Og for meg så var det å kunne komme til et stort dyr som alltid der. Og for meg på det tidspunktet da, var veldig sånn at da var jeg jo veldig på det at prinsessen var her ute, og jeg var veldig langt fra det som var der ute. Mens hestene visste ikke noe om den prinsessdelen. Så hvis jeg red bra, så gjorde jeg det bra. Og hvis jeg red dårlig, så gjorde jeg det dårlig med hesten. Altså, vi var et team, og den dømte ikke meg ut fra om jeg var prinsesse eller ikke, eller hva. Det var bare akkurat hvem jeg er. Så for meg så var det en veldig prosess med dem i forhold til å finne kjernen i meg selv, da. Da jeg var på sånn rehab i USA, så var det noen ganger at vi skulle på sånn, hva heter det? Equine therapy, ja. Det betyr hest. Det betyr hest? Ja, det visste jeg ikke. Hesteterapi da, rett og slett. Mm-hmm. Så det var vi på noen ganger, som en sånn, for det var en gang i uken så gjorde vi alternative behandlingsformer.
Og da var det noen ganger at vi var på sånn hesteterapi, og da, første gangen vi skulle på det, da må jeg innrømme at jeg var litt sånn, jeg var litt skeptisk altså. Jeg prøvde tai chi, jeg prøvde mye rart det altså, men akkurat hester tenkte jeg at det, hvordan kan en hest hjelpe meg? Men det var faktisk utrolig fascinerende, fordi at jeg hadde egentlig ikke sett en hest siden jeg var i Legoland, jeg var 7 år tror jeg, sånn i hvert fall ikke vært i nærheten av en hest. Men det begynte med at vi skulle gå mot en hest. Vi var 6 stykker, og så var jeg først ut, så skulle jeg gå mot og hilse på den hesten. Og det gikk for så vidt ganske greit det. Og den sto nå der og ganske urørlig, og jeg strøk den litt på hodet. Men så var det en dame som var litt eldre som skulle gå bort og hilse på en etterpå. Og da snudde hesten seg med rumpa mot. Han snudde seg når hun nærmet seg da. Det synes jeg var veldig rart, for jeg skjønte ikke hvorfor hesten bare snudde seg. Og så lærer vi jo etterpå hvorfor hest kan være bra i terapi. Og da sa hun blant annet med at hesten dømmer ikke hva du har gjort, eller hvor du skal. Altså den senser deg hvem du er her og nå. Og den senser hva du føler. Så du, Erik, du var litt sånn, du var relativt trygg, men også litt likegyldig. Så da var hesten, han sto der og var litt likegyldig. Han ville ikke kose med deg og sånn, men det, så du var, han reflekterte dine følelser. Og så snakket hun om den eldre damen. Og da sier hun, du var jo redd da du møtte hesten. Ja, jeg var livredd. Men jeg prøvde ikke å vise det. Nei, men hesten senset det. Og ville ikke forholde seg til en redd person på den måten da. Eller at du kanskje støtet hesten fra det, ville ikke, og da var det sånn reflektert, det var superinteressant. Mm. Men det som det jeg tok fra det, var jo at hesten tar deg for den du er, og hvis du ikke er ekte, så senser den deg på en måte. Det var det jeg synes var så fascinerende med det. Så da skjønner jeg kanskje litt av hvorfor du fikk, hvordan du kunne på en måte få noe tilbake fra hesten da. At da kunne du være deg. Det var ikke noe titel. Og det var ikke noe fordømmelse i forhold til fortid eller fremtid. Det var hvem du var der og da. Og da tok du det ekte også. Altså, da kunne du vite at det her var... Du kan nødvendigvis ikke vite hva menneskene egentlig mener. Nettopp. Og liksom, du er ikke sikker på at om noen er venner med deg fordi du er den du er, eller fordi det er en eller annen titel eller status eller whatever. Men hestene... For det var... Nå prater jeg fælt her, men det var en annen greie jeg fikk. Nå fikk jeg assosiasjon med en annen, for det var en eldre kar, en kriger, som jeg drev og trente litt med en periode. En ordentlig gammel fyr. Egentlig pensjonist, men så leverte han noen tjenester tilbake innimellom. Og han var en sånn Navy SEAL-kar i USA. Spesialstyrkene fra USA, og han hadde vært med i Vietnamkrigen. Mm. Og han hadde opplevd veldig mye forferdelig der. Og hadde en del mareritt, og syntes det var, livet var tøft da. Og jeg begynte jo med piller, når jeg syntes livet var tøft, og de vonde følelsene kom. Men han brukte hester. Så han hadde egen hesteranch, hvor han sier at jeg stoler på dem, de er der for meg uansett, og de dømmer meg ikke i forhold til hvis jeg har en, i forhold til fortiden min. Og jeg vet de er der fordi at jeg er en ordentlig fyr. Så jeg synes det var sånn, når du sier at hesten har hjulpet deg, så skjønner jeg kanskje litt hva du mener. Når var det du oppdaget at du på en måte gikk akkord med deg selv? Da? I forhold til at du snakket om det juvet og gapet, når var det du liksom er det vanskelig å si kanskje? Men når var det du liksom, følte at avstanden var så stor at du merkte at du gjorde noe med deg? Det var jo en prosess da. Den begynte jo når jeg begynte på skolen, fordi da merket jeg at, oi, alle så ikke det at den var lei seg eller sånne ting. Det var litt sånn sjokkerende for meg, for til da så trodde jeg at alle var som meg. Mm. Og jeg har egentlig alltid vært ganske god på skolen og hatt venner og alt sånt, men likevel så følte jeg meg veldig ensom. Også fordi jeg var prinsesse, men utenom det også. Fordi at da tror jeg den splittelsen begynte å skje mer og mer, og så var det vel... Ja, det var absolutt tenårene, sånn 15-16, når pressen begynte å bli veldig pågående og sånn. Da husker jeg at da slet jeg litt. Mm. Og hvordan var det, altså, og da var det tilfeldig at du begynte med hest? Nei, det begynte jeg med da jeg var 8. Ah. Så den har på en måte vært med meg, ikke sant, hele veien.
Så du visste at den kunne hjelpe deg? Ja. Den lå der som en sånn mulighet hele veien? Og da gikk jeg fullt inn for hest, og var der så mye jeg kunne i stallen. Ja. Fra jeg var 14, vel. Så det var akkurat da de tingene begynte å eskalere også. Og da var vi jo rundt på ridestevner, og da var det jo egentlig det jeg drev med som på fritiden. Så det var jo veldig, veldig glad for at det ble sånn. Mm. Men så tok du det videre da, på en måte. Du gikk dypere med Soul Spring og... Ja, fordi i tenårene så skjønte ikke jeg at jeg var spirituell eller noe sånn. Jeg skjønte jo at jeg hadde den kontakten med hester og... hadde jo ting som skjedde med meg som var sånn rart, som ingen andre visste om, opplevde liksom. Men det var bare sånn jeg var. Og så. Men jeg tenkte egentlig ikke så mye på det. Men så, også gjennom hestene da, så traff jeg en som snakket med hestene. Og da var jeg veldig skeptisk til det da hun kom inn i livet mitt. Hun var fra Sverige, og en bitteliten jente. Hun var like gammel som meg da. Men da var jeg vel noen av 20. Og så kom hun på stallen, og så husker jeg og hestepasseren min, for da drev jeg aktivt med ridning, så vi var jo rundt på stevner hele tiden og sånn, og så hadde vi fått nyss med henne, og hun kom på stallen. Og så var vi vel begge ganske skeptiske til det, og skulle teste henne litt grann på, for dette kunne jo egentlig ikke være sant, liksom. Og så husker jeg at hun snakket med hestene og fortalte hvordan de hadde det og sånne ting. Og det var jo greit, og hun sa alt riktig og alt sånn. Men så var det en ting hun sa, og det var at... og så sa jeg, ja, på transporten, for da reiste vi jo veldig mye langt, ikke sant? Ned til Europa, Spania og sånne ting, så de sto lenge på bilen og sånn, på lastbilen. Og så spurte jeg, er det noe på transporten som de synes er vanskelig eller et eller annet sånt? Så sa hun, ja, det er en pipelyd baki. Der hvor de står, som er veldig irriterende. Og så så jeg jo Paul og han hestepasseren min på. Altså, og vi bare, det er ikke noen pipelyd bak i vår bil, liksom. og så vi bare, ja, så liksom, ja. Og så neste gang vi var ute og kjørte da, så gikk en av de bak for å sjekke da. Og da var det en pipelyd ved at det var en av de skilleveggene som gnisset nedi. Så det var sånn pipelyd hele tiden bak der, som ikke vi ante fantes. Og da var jeg sånn, oi, hun her er da. Og så, på grunn av det, og så begynte jeg å samarbeide ganske mye med henne. Og på grunn av det, så begynte jeg å åpne opp mer for mine egne ting i forhold til det. Fordi jeg også hadde slått vekk alt med at jeg har bare god fantasi, og at det er bare min egen fantasi som tilsier at denne personen er lei seg eller glad, eller at jeg senser sånn eller sånn, liksom. Og så begynte jeg å gå mer og mer inn i disse tingene, og åpnet opp for meditasjon og meditert. Og jeg hadde ikke så mange venner i Holland, for jeg var der og studerte og re på landslaget samtidig. Så tok turnusen min der nede i fysioterapi. Og mens jeg gjorde det, så fikk jeg mye tid til å meditere og sånn, for det eneste jeg gjorde var å re og var på sykehus eller hvor jeg jobbet. Og ellers så gjorde jeg egentlig ikke noen ting, for jeg hadde ikke noen andre jeg kjente. Og det var da jeg fikk den kontakten med engler, og den begynte å skrive mange ting ned, og husket mange ting som jeg ikke visste at jeg husket, liksom. Så det var egentlig begynnelsen, sånn, da jeg begynte å åpne det igjen, så også gjennom hesten at det skjedde, da. Sånn sett. Fint, da. Og så er det jo noe med å sitte på et dyr, da, og ha den kommunikasjonen med det dyr, og... Jeg merket jo det at når jeg fikk en veldig god relasjon med en hest, så kunne jeg bare tenke hvor jeg skulle, og så svingte den før jeg begynte å gjøre det med kroppen. Ikke sant? Sånn at du får jo et veldig sånn nært forhold til de. Og så kan man diskutere om det er da bittesmå bevegelser i kroppen som gjør det, eller om det er faktisk at du, de som du sier, føler det du føler, og kan gå inn på de tingene da. Og det er jo veldig spennende, og jeg synes det er fantastisk den dag i dag å sitte på disse store dyrene og ha den kommunikasjonen med dem, da. Og kunne liksom gjøre noe sammen, og være et så nært team, da. Det synes jeg er utrolig spennende og kjempefint. Og jeg kan jo kjenne hvor det er vondt, ikke sant, før veterinæren finner det, eller... sånne ting. Så det er veldig spennende å jobbe med. Også fordi skremmer det deg noen ganger, på en måte?
Du gjorde det før, når jeg ikke visste hva det var. Mm. Nå gjør det ikke det lenger I det hele tatt. Men det det mange som sier, at de veldig skremt, og at de må forandre hele livet sitt, hvis de åpner opp for den siden av seg. Og det veldig mange som tror at man må, og det ikke helt sant. For det en illusion som vi har for å unngå å åpne opp for de siden I oss. Ja. Ikke sant? En sånn at, unnskyldning på en måte. Ja. Så man bruker den biten av, nei, da må jeg forandre alt, og da vil jeg heller sitte og lese sånne spirituelle bøker under dyna litt, og skjule meg for alle I smug, og være sånn skapspirituell, som jeg kaller det da. Og det det mange mennesker som Og så det veldig trist da, I Norge, synes jeg, at, at det så skambelagt å være spirituell. Altså, det farlig å være spirituell, det kan gå der skikkelig galt og sånn, farlig. Og det det jo ikke når man det jo helt naturlige energier vi har rundt oss I oss altså den vi og det å lytte inn jo noe vi alle burde kunne for å ha et bedre liv sånn som jeg ser det da så for meg så det farlig hvis man skal bruke det ordet å ikke gjøre det for da kommer man jo helt skjevt ut ja, sånn som meg Ja, for eksempel. Hadde du hatt turt, eller hatt noen som hadde vist deg å være sann mot deg selv fra du var liten, så hadde du sluppet hele den reisen. Mm. Og da hadde du kunnet jobbe mange flere mennesker der hvor de fordi at da hadde du turt å møte hele dem. Jeg tror du helt rett, ja. Hva legger du I når du sier spirituell? Hva legger du I å være spirituell? Det vanskelig? Det første jeg tenker når jeg stiller spørsmål egentlig at man skal kanskje ikke prøve å sette ord på det. Men nå har jeg stilt det spørsmål. hva er det første du tenker eller føler når jeg sier det? Altså spirituell, åndelig, altså det at vi I kontakt med andre dimensjoner, nå skal jeg si det ordentlig, det at vi I kontakt med andre dimensjoner, det tror jeg helt naturlig for oss mennesker. Jeg tror det noe vi har glemt som en del av oss. Mm. Og jeg tror at fordi vi har glemt det, så vet vi ikke hva det og alt vi ikke vet hva blir vi redde for. Og da setter vi sånn frykting på det, og så blir det sånn hun rare eller han rare som gjør sånn, og sånn ikke jeg I hvert fall, og så vi egentlig litt sånn vi også, og så vil vi ikke si det, og så vil vi heller peke på de der borte og si at de tar feil, og at de kjip, og det veldig farlig det de holder på med, fy og sånn, enn å faktisk ta tak I det selv. Og det synes jeg også så festlig, for jeg har jo fått veldig mye kritikk opp gjennom livet mitt, som du kanskje vet. Og det som veldig festlig for meg, jo at de fleste menneskene jeg prater med, jo sånn, nå må jeg fortelle deg noe. Jeg har opplevd dette, men ikke si det til noen, du den eneste jeg har fortalt det, liksom. Ikke sant? Altså vi har alle sånne historier hvor vi har opplevd at vi har hatt noen som død for eksempel, som har kommet og besøkt oss, du kjenner et vindpust, du kjenner dem nærheten, du kjenner en varme fra dem, du hører at de prater til deg. Og det jo til og med gjort en doktorgrad på om at det helt naturlig og det bra faktisk for en sorgprosess at det skjer. Og så har vi dette med naturen, at jo, vi får masse energi av å være I naturen, men I tillegg så det en ekstra dimensjon der, ikke sant? Og det for meg å være spirituell jo å ha denne ekstra dimensjonen rundt meg hele tiden, sånn at jeg kan sitte nå og prate med engler, eller jeg kan prate med dine forfedre, eller mine forfedre, eller jeg kan, ikke sant, hvis jeg vil gå inn I ulike... Når jeg I naturen, så snakker jeg med elementærvesen I naturen, ikke sant? Eller snakker med hestene, eller altså, at vi bare bruker å åpne da, med energifeltet vårt til å ta inn informasjon. For det jo ikke det at jeg sitter sånn fysisk og sier, hei, hvordan går det? Jo, det går sånn og sånn. Men det jo det jeg mener med å se, da, eller å lytte, det jo å få... Plutselig så får jeg en følelse av et eller annet, for eksempel at jeg får et bilde fra jeg var liten, og så kjenner jeg en varme bak meg, for eksempel. Da kan jeg vite at det fra mormor, ikke sant? At det var noe hun ville at jeg skulle se på der og da, og komme på noe, og kanskje det var noe jeg skulle si til en eller annen I familien om noe, da, for eksempel.
Eller det kan være at du bare får påfyll ved å gå i naturen og få informasjon inn, at du blir klokere rett og slett. Vi lærer jo noe av alt som rundt oss. Ikke sant? Vi lærer av hverandre. Vi åpner opp for ulike ting, og jeg tror at hvis vi mennesker hadde unnet hverandre litt, eller vært litt rausere overfor hverandre, da, med at vi ikke alle må være så like, at vi alle må inn i en sånn bitteliten boks som egentlig ingen passer inn i. Jeg kjenner i hvert fall ingen som passer inn i den boksen vi egentlig skal passe inn i. Og da skjønner jeg ikke poenget med å prøve å passe inn i den boksen, eller hvorfor vi i fellesskap har laget den boksen som ingen passer inn i. Og det litt det jeg mener i forhold til det samfunnet vi har bygget også, at vi må ha et samfunn der vi faktisk har det bra, der vi rause med hverandre, der vi ser hverandres potensial, der det lov å feile fordi det menneskelig, der det forståelse, der vi lytter til hverandre, der vi har to armer som kommer når korona over, holder rundt hverandre, ikke sant? I stedet for at det sånn der bare den veggen av smil og skanser da, som vi egentlig der ute i verden med, og som vi alle blir veldig ensomme av. Så jeg tror det å begynne å åpne opp for disse tingene også da, og tørre å snakke om det, og nå det jo, altså fra jeg startet i 2007 til nå, så har det jo vært en kjempeomveltning. Så da var det jo, jeg var jo helt gal, ikke sant? Jeg skulle jo bli lagt inn, og det var jo, altså det var jo, folk mente jo at jeg helt var sinnssyk, liksom. Og at jeg ikke var trygg å ha ute i samfunnet, og det kom jo fra kirken, ikke sant, som sa at dette var feil å tro på engler. Det er ingen som noen gang har spurt meg om hva jeg egentlig står for, da. De har bare gått ut fra at det sånn. Men at det feil å si det, og så var det jo da at engler var det samme som dæmoner, og det vet ikke jeg helt hvorfor, men det mente de. Og så var det jo at de psykiaterne var mot meg fordi at det var veldig farlig å gå i den prosessen innover uten psykiatrihjelp. Og så var det jo da selvfølgelig de eldre mennene som var mot meg fordi at jeg skulle holde meg på min plass, og dette var jo langt utenfor det feltet jeg var oppvokst til å være i, og den lille boksen skulle jeg bare tilbake til i. Og så, ja, så det var rett og slett fra ganske mange forskjellige vinkler, dette her, historikerne, ja, nei, det var alt. Og hva skulle jeg frem til med det? Det jeg ikke helt sikker på. men til tross for at du har fått denne kritikken, så har du på en måte ment at det har vært viktig å formidle dette budskapet da? Jo, det jeg skulle frem til var at, men i dag så er det jo mye mer åpen og åpenhet om det heldigvis. Og jeg tror at jo flere som tør å prate om det da, og si at ja, jeg kjenner meg igjen i det, og jeg har sett ting, og det helt ok, og vi innenfor normalen som ser inn i andre verdener og gjør det, og det jo når vi mister fotfeste på hva som på en måte det fysiske her og nå og det andre, at vi litt ute og kjøre. Mens for meg så tror jeg det hadde vært en befrielse for veldig mange mennesker da, som har de tingene, og det blir veldig skambelagt, og i stedet for at det da en skam å ha disse evnene, at det hadde vært en styrke, at vi kunne brukt det. At vi, ikke sant, det det samme som å være kjempegod til å løpe da, og så bruker du det ikke. Det jo bortkastet talent. Du et fint menneske altså. Klok du. Jeg blir sånn, nesten litt sånn, jeg blir litt sånn målløs. Det er så gjennomtenkt på en måte, det gjennomtygget fra deg. Men det blir det kanskje når man får kritikk, så må man på en måte gå noen runder med seg selv. Kan jeg stå for dette? Vil jeg stå for dette her? Vil jeg på en måte fortsette? Og du har jo fortsatt. Du har jo fortsatt og fortsatt og fortsatt å stå ved dette. Og det jo i min verden ekstremt beundringsverdig, til tross for at du så offisiell og fått så... Ja, jeg har fått med at du har fått kritikk, og det har gjort vondt. Det har gjort vondt fysisk. Altså jeg går, som du sa, når jeg får kritikk, det piler og kniver. Men det har også gjort vondt når jeg har fått sett at du har fått kritikk. Hvorfor vet jeg ikke, men... Det er fordi du kjenner det igjen.
Ja, kanskje. Fordi at du ser at du, jeg har noen av de samme tingene du har, og da, derfor er det du egentlig som får kritikk på samme måte. Ja. Ikke sant? Mm. Bare at ikke du har kommet ut med, og da gjør det at du i hvert fall ikke kommer ut med det. Skjønner du? Og det er, der jeg mener da, at den rausheten må begynne å komme inn. Vi er forskjellige. Det er, vi skjønner det i naturen at vi må ha skoger som har mange forskjellige typer trær, men vi skal være helt like som mennesker. Det henger jo ikke på grep. Og det hadde jo ikke vært bra heller. Vi hadde jo bare hatt de samme type jobben, og vi hadde jo ikke fått et samfunn som hadde fungert hvis vi hadde vært helt like. Vi må jo være forskjellige. Vi trenger mangfold. Det er veldig viktig på alle mulige måter trenger vi mangfold. På alle mulige måter, helt enig. Det var, jeg opplever at folk som er mye i naturen, de er mer åpne av kanskje naturlige grunner. Og når jeg snakker med samer, eller når jeg snakker med aboriginere, liksom, nå har ikke jeg snakket med så veldig mye aboriginere, men indianere, i hvert fall samer, så føler jeg, folk som er mye i naturen, så er det den største selvfølge. Jeg husker jeg snakket med Lars Monsen for mange år siden, jeg hadde bare en kaffe med han. Første spørsmål han stilte meg var, tror du det er mye mer mellom himmel og jord enn vi forstår? Det var det første han spurte om. Det var snakk om å tørre å gå til kjernen og ikke snakke visvas. Men da snakket vi om å snakke med, eller at han snakket om det å snakke med sin bestemor da, som var død for lenge siden i naturen. Mm. Nei, jeg synes jo det er helt fantastisk at du på en måte tør å åpne for det, og du vil klassifisere meg som sånn skapspirituell, og da er jeg åpner litt med den døren nå da, med å tørre å snakke litt åpent med deg nå. Ja, absolutt. Men det er mange som er sånn, ja. Ikke sant? Som er skapspirituelle, og som er veldig interessert, men som ikke tør å gjøre det, fordi det er så skambelagt. Og da tenker jeg liksom, hvorfor har vi et samfunn som er sånn? Det er jo så trist. Men det er bra vi har sånne som deg da, som tør. Men hvordan er det man kan gå litt ut da? Du gjør det jo nå. Og snakke om det, rett og slett. Jeg tror at, ja, lære om det, høre på podcaster, begynne å meditere litt, begynne på yoga, eller gå i en meditasjonsgruppe, eller være med noen mennesker som er der også. Ikke sant? Det er jo noe med å finne noen som ikke rynker på nesen hver gang du snakker om det. Sånn som man er vant til å ha rundt seg, ikke sant? Vi er jo veldig gode på å... Nei, dette er en del av meg jeg virkelig må gjemme, for dette er ikke bra, liksom. Så da finner vi jo venner som er bare sånn der, nei, men ærlig talt, hva er det du snakker om, liksom? Du finner jo venner og mennesker rundt deg, det kjenner du igjen, så. Som bare gjør det for at du skal selv holde deg selv i sjakk. Mm. Ikke sant? Så det er jo et sted, jeg tror jo at verden er sånn at det speiles det som er i oss, ikke sant? At de som er rundt oss også speiler oss. Ja, god poeng. Sånn at når vi... Så når du ikke tør å komme ut, så får du også mennesker som holder deg i sjakk. Fordi den delen av deg skaper det. Og da, når du velger en annen del av deg til å komme frem, da, så, og plutselig er det et menneske som aksepterer den delen av deg, og som ikke rynker på nesen og synes det er rart, men bare sånn, oi, det er interessant for å høre mer. Ja. Ikke sant? Da er det sånn, oi, er det en verdifull del av meg? Det er kanskje... Og så begynner du å se på deg selv på en annen måte i forhold til det. Og så begynner du å åpne opp for mer av de tingene. Men kanskje dette ikke var bare tull. Kanskje det ikke var bare min fantasi. Kanskje det jeg har mer her. Og så er det å på en måte komme mer ut med ditt potensial. Da. Vi er her på jorden med vårt potensial. Du har ditt, jeg har mitt. Altså, alle har vårt. Det er ingen andre som kan gå din vei. Så du må gjøre det. Og det er derfor du også må gjøre det, hvis du skjønner. Det er ingen andre som kan gjøre det for deg. Og det er ingen andre som kan ta fram de potensialene og alt som bor i deg. Det er bare deg. Og hvorfor bruker vi ikke den muligheten? Det skjønner jeg ikke. Og hvorfor skaper vi ikke verden der det er mulig? At det er det kuleste som finnes. Det er jo bare det mest... fantastisk, Sofie, når du virkelig bare kan åpne opp, og det bare er masse som skjer rundt deg, og i deg, og med deg, fordi at du har en stor åndelig opplevelse. Det er jo helt fantastisk. Hvor var det når du sa det nå? Nei, det kan være en solnedgang. Jeg husker jeg hadde en sånn stor opplevelse, da tror jeg jeg var 17, 18, et eller annet, 19 år kanskje. Da var vi i Hellas. Og da var det en så fantastisk solnedgang.
at jeg bare satt og gråt, og alle trodde det var noe veldig galt med meg. Men det var en sånn der, og da var det sånn der følelse av å være i ett med naturen, at det bare, altså strålene, solstrålene var liksom inni meg, jeg kjente solen inni, det vibrerte i hele meg, det var, og det vakre der ute berørte det vakre i meg. Mm. Sånn at det ble bare alt for mye følelser og alt for mye, ikke sant? Det er jo noe med når du har en sånn stor åpning, i, også i naturopplevelse, for det er også en åpning inn i det jeg kaller spirituelle da, er jo den kjærlighetsfrekvensen eller kjærlighetsenergien som er på en måte den grunntonen i alt, og som jeg fikk veldig kontakt med i den solnedgangen da. Ikke sant? Og, hvor, og da blir det bare, det er så stort, ikke sant? Fordi du, det er noen sekunder hvor du er tidløs, og du bare er den kjærligheten og bare er. Før du kommer tilbake til den der, åja, men nå har jeg jo et menneske som skal gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. men bare de små glimtene, den storheten da. Og jeg tror at det er det også som har gjort at, eller når jeg begynte med dette her sammen med Elisabeth Nordeng på Soulspring da, i 2007, så... så var det ikke fordi at jeg skulle oppnå noe, eller at jeg skulle vise de der ute noe, eller at jeg skulle bevise noe. Det var fordi at dette her var noe som var ekstremt viktig for meg, og som hadde endret livet mitt, hadde endret livet til Elisabeth, og vi følte oss for egoistiske å holde det til oss selv. Ikke sant? At vi følte at men hvis dette er jobbet oss så mye, da må vi jo dele dette med andre mennesker. Dette er jo helt feil at vi to bare sitter og har dette her. Og så startet vi da dette stedet hvor mennesker kunne komme og oppdage seg selv og sine talenter, sine indre talenter i forhold til å lese andre, i forhold til healing, i forhold til å lytte til den indre stemmen. Og vi har jo fått mange tilbakemeldinger på det at folk har forandret livet sitt og turt å følge den indre stemmen, og det har gjort at de har endt et helt annet sted enn de har vært. Men ikke på den måten som jeg snakket om i sted, som mennesker blir redd av. Fordi det går helt i ditt tempo. Og jeg hadde den samme selv, at jeg, nei, hvis jeg tar frem disse tingene her, det går ikke fordi at jeg må være prinsesse, og jeg må gjøre sånn, og jeg må... Men så når jeg først begynte å gjøre det, så begynte jo, jeg begynte å endre meg fordi jeg begynte å lytte til den indre stemmen min, og jeg begynte å ta andre avgjørelser, selv om jeg ikke merket det selv. Ikke sant? Jeg begynte å, og det her er noe som jeg begynte med helt bevisst, og det er å ta sånne avgjørelser på intuisjon, men helt dagligdags ting. Sånn type, nå skal jeg gå til jobben, eller kjøre til jobben, skal jeg ta høyre eller venstre vei, liksom? Skal jeg ta the scenic route, eller skal jeg ta den motorveien? Og så bare lytte hvilken skal jeg ta i dag, og så følge det som du hører innifra. Gå i butikken, hvilken mat trenger kroppen min i dag? Og så gå og bare kjenne etter, i stedet for å tenke at i dag skal vi ha sånn og sånn mat. Så det er bare helt sånne enkle ting i hverdagen, som gjør at du kommer mer på plass og inn i den lytte til stedeværelsen da. Og jeg tror at det er det som har gjort at jeg har klart å stå gjennom alle de stormene da, og vært der, fordi jeg har ikke prøvd å leve opp til noens forventninger. Jeg har ikke prøvd å tilfredsstille noen der ute. Jeg har ikke prøvd å være noen andre enn det jeg er. Jeg har bare gitt videre noe som har hjulpet meg, og så får andre syns hva de vil om det. Men jeg vet at det er viktig for meg å gjøre. Mhm.